Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi se på nasjonalismen som dynamitt, eller sprengkraft, eller splittende. Vi skal ta utgangspunkt i kompetansemålet «Gjør rede for tanker og ideologier som har ligget til grunn for politiske omveltninger fra opplysningstiden til i dag, og vurdere betydningen av disse for menneskers mulighet til demokratisk deltakelse». Nasjonalismen er, og kan være, tvetydig. Nasjonalismen den spilte på følelser, og følelsen av tilhørighet som forente folkegrupper som hadde samme språk, kultur og religion. Men på den ene siden så er det da det positive elementet, det å kan si, være en del av et fellesskap. Men når det blir fokus på den eksakte folkegruppas nasjon, da, så blir det gjerne litt sånn oss og dem, altså innenfor staten, men også mellom stater. Dette fenomenet kaller vi kan si, Janus etter en romersk gud, også at det er tveegget. Altså det positive og det negative er for så vidt tveget. For det gir på den ene siden samhold, men det kan også brukes undertrykkende om mennesker og folkegrupper som da lever i en nasjon. For eksempel så har vi da i Norge og behandlingen av samer og kvener opp gjennom historien. Og denne kan vi kalle det fornorskningspolitikken som har blitt ført. Det verste eksempelet er for så vidt jødene, altså i Tyskland og for så vidt i større deler av Europa, på slutten av 1800-tallet fram til Holocaust. Så, som sagt, nasjonalismen kan være samlende og være det vi kaller et kitt, eller den kan være splittende og for så vidt da, dynamitt. Nå skal vi se spesielt på da, denne splittende nasjonalismen, altså hva den gjør i Europa. Eksempelet Østerrike. Der fantes det, som dette kartet viser, en rekke folkegrupper, en rekke språk og veldig mye forskjellige kulturer. Hvis vi ser til altså, hvilke folkegrupper som levde der, altså, det er jo for så vidt tyskere da, som er dominerende, og for så vidt etter hvert ungarerne, som er da det utgjør det grønne. Men det finnes også slovaker, polakker, ukrainere, slovenere, kroater, serbere, rumenere og italienere. Så det, i dette imperiet da, så kunne kan si, når nasjonalismen blant disse folkegruppene blir fremtredende, så virker det da splitt. Og som dynamitt innenfor imperiet. Så nasjonale krav om selvstyre, for eksempel for tsjekkere, det sprenger imperiet innifra. Eksempel altså området Bøhmen, altså der bor mange tsjekkere. Eller lenger sør, som blir på en måte utgangspunktet for Første verdenskrig, eller utbruddet i hvert fall. Det er jo da området, det som skal bli Jugoslavia. I Østerrike så er det først etter Første verdenskrig at disse landene, eller folkegruppene, får selvstendighet. Vi skal se på et annet eksempel, og det er da Tsar-Russland, eller imperiet. Også her er det en rekke folkegrupper, ikke bare russere, ulikt språk og kulturer. Og det vi ser, spesielt fra 1890-årene, er jo det vi kaller en russifisering. Det betyr at alt som er russisk blir prioritert språk, også blant ulike folkegrupper. Og da skjer det for så vidt et folkeopprør i kan si, andre deler av det som er Tsar-Russland.
Og som Åsmund Egge forteller oss, så viser seg da at folketellingen i 1897 viste at kun 43% cirka var, kan si, russere eller storrussere av en befolkning på 25 millioner. Og når disse også blir, kan si, favorisert, så skaper det et opprør blant andre folkegrupper. Under Første verdenskrig så taper Russland mot Tyskland våren 1918 blir det inngått da en fred. Etter Tysklands og Østerrikes kapitulasjon senere, så åpna dette for en rekke nye stater i Øst-Europa. Jeg skal bruke noen eksempler her. For eksempel det området som Russland tapte, da, skaper da Finland og de ulike baltiske statene. Etter Østerrike, Ungarn, Tyskland og for så vidt Russlands kollaps, så gjenoppstår Polen. Andre områder som får selvstendighet er jo Tsjekkoslovakia, Ungarn, Jugoslavia, som for så vidt da får områder som Østerrike og Ungarn tidligere har hatt. I det osmanske riket, altså det går også i oppløsning, så blir, jeg kan si, nasjonalstaten Tyrkia etablert. Og andre, jeg kan si, arabiske områder blir satt under Folkeforbundet først.